Hei, jeg heter Billy, jeg er 15 år, og nå skal jeg intervjue den nye klima- og miljøministeren, Ola Elvestuen. Her skal det være matavfall her oppe. Og så har du mykplast, glass og metall. Nå er avfall, så dette skal være helt i orden. Norske utslippene har jo gått opp siden 1993 prosent. Man ser jo at det skjer ting med verden på grunn av det. Og det går jo utover mange andre land. Dette er noe man skulle ha tatt tak i for 20-30 år siden, og begynne med en helt annen innsats enn det man hadde. Nå er vi der vi er. Da har vi enda dårligere tid, så nå må utslippskuttene skje enda raskere. Og det er jo noe som alle land i hele verden har jo blitt enige om i Parisavtalen i 2015. Hva, kan du fortelle hva Parisavtalen er? Nei, det er en enighet om at vi skal begrense den globale oppvarming. Det er egentlig så er det jo at alle land i verden har blitt enige, så godt som alle land, har blitt enige om at vi skal ha en dugnad for å nå dette målet. Ja. Alle skal gjøre sitt, melder inn sine forpliktelser. Kirkens Nødhjelp og Changemaker skal jo lage en kampanje der de skal prøve å påvirke politikere om å støtte kravet om at vi må kutte utslipp da i Norge. Og hva slags effekt hadde det hatt? Dette er helt i ånden til hele Parisavtalen, at du må mobilisere nedenfra. Du må mobilisere alle til å gjøre noe selv, og det går etterpå man gjør her. Men du må mobilisere også for å påvirke de som sitter i posisjoner til å gjennomføre utslippskutt eller gjennomføre tiltak. Vi bruker jo mye olje. Hva tenker du om det? Hva skal du gjøre? Nei, verden må redusere oljeforbruket sitt, og de må gjøre det dramatisk. Og vi også, når vi kommer når de som skal se dette, de er jo bare unge voksne fortsatt, så må altså utslippene gå dramatisk ned. Vi må ligge foran for å finne løsningene, enten det er med fornybar energi eller det er elbiler og de andre tekniske løsningene, sånn at vi reduserer forbruket så fort som mulig. Og så må vi forberede norsk økonomi på at dette kommer, sånn at vi legger om i en grønnere retning, og vi må forberede oss på at olje vil ha mye mindre å si i årene fremover i Norge enn det det har i dag. Ja, skal dere begynne å redusere, altså Norge begynne å redusere ordentlig med... Ja, der kampen står nå. Nå skal vi jo la olje bli liggende i bakken. Vi har jo nettopp hatt diskusjonen om Lofoten, Vesterålen og Senja. Men det er jo andre steder som har gjort det åpent for å se etter olje. Ja, det er noen. Det er noen, så det kommer til å være oljeproduksjon i Norge også i år fremover. Men det vi må forberede oss på er at det vil få mindre betydning. Det er olje som kommer til å bli liggende igjen i bakken, og som må ligge igjen i bakken for å nå klimamålene. Ja, men vi fortsetter jo å pumpe opp olje, og det er jo mye av årsaken til det er så dumt. Jeg tenker jo på det. Jeg begynner jo å bekymre meg for jeg ser jo det. Vi får jo med oss at det er en orkan i Atlanterhavet, og at det er tørke andre steder. Hva tenker du om det, om at det går utover på en måte ungdommens fremtid? Da? Jeg var bekymret for dette når jeg var konfirmant. Ja. Hvor det var helt i begynnelsen man begynte å snakke om drivhuseffekten, som man kalte det den gangen. Så for meg så er det en del av det alvoret som min posisjon er. For det er jo på mange måter de som er så gamle som meg, som må sette i gang og gjøre den store jobben. For vi kan ikke vente, vi har ikke tid til å vente og si at nei, dette er noe som neste generasjon, eller den yngre generasjonen må gjøre. Det kan vi ikke. Vi er nødt til å handle nå, og vi er nødt til å ta det ansvaret nå. Hvis disse ungdommene engasjerer seg så mye, og at de mener det samme som du mener, da, om at vi skal prøve å kutte utslippene, og de engasjerer seg og skriver under på denne, hadde du tatt med de underskriftene til Erna? Hadde det gjort en forskjell? Hvis de kommer hit til meg, så skal jeg love at da skal jeg ta med de til Erna. Dere hørte hva han sa. Skriv under på kampanjen.